I'm not. Heading up away.
fucking my boss is talking. Also a few minutes. Okay. Du får senere eller i morgen, da. Du tør ikke spørre han der QRF-en med utøvdraten. Hva er det han gjør hvis du spør med utøvdraten? Han biter han. Nei, men det spiller ingen rolle det. Vi har noen nummer til hverandre også. Hvis du blir på når jeg ikke får her. Så kan han ta denne mannen og se hva han andre gjør. Nei, jeg har ikke kommet til å tale der. Jeg har bare spilt når jeg filmer. Jeg går bare rundt og spiller på en gang. Du også? Ja. Det var en dag jeg var utenfor det der motellrommet mitt. Jeg gikk rundt i 2 timer bare utenfor der som du har litt sånn safe house og sånn. Å hacke et random forbipasserende tjente jævlig mye penger.
Nei. Ja, det er greit. Ja, PC og PlayStation 4 og Xbox One kan vi spille sånn som her i free mode. Men PlayStation 4 og Xbox One får ikke lov til det. Veldig sykt, men... Ja. Men jeg er sikker etter det. No fucking way! Nå er det bare sånn her, da. Takk for noe. Yes. Lay off the medical reaper and watch where you're going. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Great. So it's available for pickup at our nearest location, madam.
Thank you.
Patricia. No, I'm playing golf. Golf! Four! You've been hysterical. It's the menopause again. That never happened. I'm afraid I cannot be spoken to like that. No, no, golf, I tell you.